La oss snakke om rapportering. Det å styre en bedrift ut fra historiske tall fra en månedsrapport ikke lenger bærekraftig. Og på sikt så kan det her påvirke din konkurransekraft. Det å være i forkant og få prognoser på toppen av de tradisjonelle regnskapstallene og vil bli enda viktigere fremover. Kvalitet på regnskapstallene jo fortsatt viktig, men vi må ta på alvor at kundene etterspør enda hyppigere rapportering, ofte i sanntid. Med en skyløsning tett knyttet mot ditt regnskapssystem, så dette fullt mulig å oppnå. Kunden vil da oppleve å få oppdaterte regnskapstall, men også få viktige nøkkeltall i sanntid, når han måtte trenge det. Fokuset fremover vil ligge på å behandle avvik som påvirker din virksomhet, lønnsomhet og bærekraft. Det vil ikke ligge på historiske tall. De jo nettopp historie.